Hjertelig velkommen til kurs i HubSpot grunnleggende. Mitt navn er Espen Faugstad. Dette kurset er laget for deg som ønsker å få en rask og grunnleggende innføring i HubSpot. Jeg starter kurset med å forklare hva HubSpot er, hvorfor det er nyttig, og hvordan du oppretter en gratis konto. Deretter skal jeg lære deg hvordan du konfigurerer kontoen din, installerer sporingskode på egen nettside, og kobler til eksterne e-postkontoer. Videre skal jeg lære deg hvordan man tar i bruk Lead Flows og Collected Forms, to svært nyttige verktøy. Avslutningsvis skal jeg lære deg hvordan man bruker HubSpots CRM-verktøy. Og det er mye vi skal gjennom, og jeg gleder meg til å sette i gang. Er du klar? Hvis du er klar, så ses vi i neste video.